Ja, men i dag er det en stor dag, Hansi. Hva er det som skal skje her i dag? Det er den nye ambassadøren som kommer på besøk. Du skal møte folk her i kaféen. Så du kommer inn og se hva som er sånn her. Så dette er det første offisielle besøket hit fra henne? Stemmer det. Ja, det er masse mennesker her, det. Ja. Tenkte jeg skulle ta og altså, filme dem litt. Det var mange som ville møte den nye ambassadøren. Ja, og det er veldig hyggelig og flott å være med. Ja, det er bra. Hei, da har jeg vært her i Norge. Jeg har snakket med deg. Jeg har ikke vært for så mye. Jeg er ikke klar. Det er mange mennesker som har funnet veien da hit til Sjømannskirka i dag. Det går av vår nye ambassadør. Bangkok skal komme på besøk. Ja, her kommer folket. La meg få bli sent, men godt. Velkommen alle sammen til å møte vår nye ambassadør i Thailand. Katja Nordgaard kom hit for cirka en måned siden, og hun skal presentere seg litt. Det er det hun skal gjøre, og hilse på og mingle litt rundt her. Så det blir vafler i stedet for kanapéer, men det er dere vant til. Men når du først har kommet hit til det viktigste stedet i Thailand, så må vi jo få lov til å gi deg en liten gave. Vi kommer tilbake norsk og mer. Så da skal Katja overlate en mikrofon til Katja. Jeg regner med at denne her ikke må oppgis. Ja, tusen takk for en hyggelig velkomst, og veldig hyggelig at det er så mange som har møtt opp her i denne anledningen, eller muligens er det her regelmessig, uansett om det er besøk fra Bangkok eller ikke, men jeg er veldig glad for denne anledningen til å få et første møte med den norske kolonien, som jeg må kalle dere. Det er jo her i Pattaya, det er absolutt flest nordmenn. Vi har vært veldig spent, litt sånn, litt grugledet meg, men jeg tror egentlig nå at jeg bare gleder meg. Jeg er da glad ankom til Bangkok i begynnelsen av august, og så måtte jeg tilbake igjen til Norge et par uker, men som nå er jeg full rulle i Bangkok. Veldig mye å sette seg inn i, mye jobb fra dag 1, men det er en veldig fin stad der som dere sikkert kjenner til, og Så det kommer til å fungere bra, det er jeg helt sikker på. Og noe av det som er veldig viktig for meg er å komme ut tidlig og treffe det som er av norske interesser i Thailand. Og da gjelder det selvfølgelig alt fra norske borgere til norsk næringsliv og andre områder hvor det er norske interesser. Så nå vet jeg liksom litt, nå har jeg kjørt ned hit på Thailand, nå vet jeg hvordan det foregår og regner med at det... Tenkte jeg egentlig bare å nytte anledningen til å gå litt rundt og bli litt kjent og høre litt hvordan dere har det, hva slags liv og hva slags bakgrunn dere har. Og er det noe, så er det selvfølgelig så er jeg tilgjengelig. Takk skal du ha. Jeg skulle bare forsøke å hindre at det ble en sånn innledende saksbehandling dette her. At vi har en hyggelig treff nå over lille tempe hverandre. Og spesielt da, igjen hjertelig velkommen. Og velkommen tilbake når som helst. Vaflene skal du få lov til å smake. Det er ingen første matvarer. Kjøpte til en matvarer. Ja.
Takk.